Sorbnegaise i Lyngenmassivet 31. mars 2012. For to dager siden så omkom det fem personer her, kjørte ned denne fjellsida. Det er ca. 20 ikke sammenhengende bruddkanter grovt anslått oppi her. Og gruppa kjørte ned dette terrenget som er anslått til å være rundt 40 grader på de bratte partiene. Jeg står ved den øverste som omkom. Skredet har gått nedover denne dalen. Og i nedkant her, midt i bildet, så står det et helikopter som står ved nedre funnsted. Det er ca. 500 meter mellom de som ble funnet, og en ca. 160 høydemeter. De ligger ganske jevnt spredd i området, eller det vil si to ligger i overre del, og de andre ligger i nedre del. Dypest begravd, ca. 6 meter. Skredet er et par hundre meter bredt nedover her, og er massivt. Her ser vi helikopteret nederst i skredet. Skredet har gått flere hundre meter forbi helikopteret, ned på et vann hvor det har slått hull i isen og gått videre på nedsiden av vannet. Så mange bruddkanter tyder på veldig ustabile snøforhold, sånn at bruddet har forplantet seg. Vi har enda ikke undersøkt skredet i bruddkanten.